tvil om det. Han ligger breit i hele langsingen her. Antydning til litt blåring på slutten her blir nå. Ja, bra det. Tykte vågen av litt. Ja, satsig. Det er som er nå. Det er som er i langsingen. Det er antydning til litt stram nok til baksettet der, så skjønner dere hvorfor, når vi ser til kjøringen.